Her kommer jeg med masse stein. Ja, helt supert. Har du begynt å rive skogen min? Ja, så det, det er det som kaller fornuftig tømmerdrift, er det ikke det? Ja, ok. Det er ikke noe vits å ha skog hvis du ikke får brukt noe til noe. Nei, det er sant, ja. Ja, jeg tenkte det, det er sånn at jeg skulle liksom lage trehus, da. Det var liksom bare liksom fancy. Åja, det var det som var planen din, ja. Ja. Jeg tar den opp, og så kikker jeg litt, da. Ja. Så her, ja. Det trenger ikke å være noe stort hus. Nei. Det blir jo lite, dette her. Men ja. Har du stein nå? Det har jeg, vet du. Ja. Oi, nei, det var ikke den. Det var litt feil. Ja. Den er det du skal ha. Ja, takk. Vær så god. Skal du ha noe mer, eller? Ja, hvis jeg har. Sånn? Ja, supert. Ok, da, jeg tror jeg bare lager hus her sånn. Veldig, veldig enkelt. Og da kan vi bruke glasset vårt i huset. Det ene glasset? Ja. Ja. Det blir litt sånn som i gamle dager, da var jo glass så dyrt at ingen hadde råd til mer enn ett vindu, vet du. Ja. Da mangler trappetrinn her, Eivind. Gjør du det? Ja. Har du trapper på deg, eller? Nei. Da trenger jeg noe stein, så kan jeg lage. Ja, har jeg glemt å sette ut? Ja. Og sånn kan vi ikke ha det. Nei. Det var veldig rart, da, fordi det så å si sikker på at jeg bygde, men jeg får bygge da, en gang til. Kanskje sånn. Vi ikke er alene her? Spørsmålet kan være spøkelse. Ja. Men ja, hvis det ikke er sånn Enderman, så... Nå er det nær til å bli litt mer vete her. Ja, flott. Skal vi se, vi har ikke laget det glasset nå, har vi det? Nei. Det ligger vel antagelig i kista, tenker jeg. Eller, ja. Nei, der er det sånn. Hvis du bare tar det. Ja, men da må jeg lage en furnace, så da trenger jeg litt stein. Ja, det er helt riktig, ja. Nå ga jo jeg alt til deg. Ja. Sånn da. Takk skal du ha. Vær så god. Ja, da må jeg egentlig bare vente til det blir, blir mer skog. Ja. Det er en bone meal igjen. Ja. Jeg tror ikke vi må bruke for den, så jeg tror bare du kan ta denne, altså. Da er det egentlig bare å bruke denne. Ja. Ja. Yes. Da bruker jeg den. Skal vi bruke den her, kanskje? Tror vi skal lage et tre her, ja. Da har jeg verdens første glassblokk. Ja. Og det kommer til å bli siste glassblokk. Den tar jeg og gir til deg, sånn. Ok. Du må ikke knuse det så litt sånn sketchy ut at du står og slår ned tre med glassblokk. Ja, jeg bruker glasset som verktøy. Ja. Jeg følte meg ganske rik da, når jeg fikk den... glassblokken av deg. Jeg har et tre her som du glemte. Det jeg ser nå er at jeg bruker faktisk default texture pack i dag, Bjørn. Å, gjør du det? Ja. Hvordan kan det ha seg? Nei, det kan du si. Jeg er ikke helt sikker. Men, Det er jo ikke så mye å se her da, så det er vel ikke så farlig. Nei, det er jo ikke noe gris egentlig. Ja, skal du stikke av med den nå? Ja, jeg tenkte jeg skulle flytte opp i huset. Ah, ja, ok. Sånn. Ja. Wow! Hva for farlig hacking. Ok. Sånn. Ja, flott. Hadde du en hakke nå? Ja, det har jeg. Ja. Here you go. Thank you, sir.
Men altså, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Altså, hva andre mål er det med? Ja, hva er det? Se, sjekke om det er noe vi ikke har gjort ennå. Nei, vi har faktisk oppfylt, når vi bygd ferdig huset her, da har vi oppfylt alle målene i kartet. Da har vi altså seira. Jepp. Poenget er vel at denne verden her skal vi kunne leve i etterpå. Og sånn som ting er nå, så Begynner å hjelpe. ja. Jeg vet ikke om jeg ville levd her da. Nei. For det er Det ekstremt lite å finne på. Ja. Stille og fredelig, da. God utsikt. God utsikt, ja. Utsikt over Ingenting. ingenting. hvert fall Ja, skal man si. Det er jo Man har jo himmelen over seg. Og det er jo Ja. mye frisk luft, sikkert. Prøve å se positivt på det Ja. Nå her. begynner det å poppe fram hvete her, så jeg Ja, har begynt å flott. høste litt. Skal hatt litt grann mer tre. Der popper det opp et tre. Supert. Snakk om sola. Jepp. Hvor er crafting table hen? Det var der det nå, ja. Ja, det er her oppe, det, vet du. Skal jeg prøve meg på sånn spesielt trappetak. Ja, jeg vet hvorfor trappene har forsvunnet. Jaha. Det er treet som tar de. Oh. For nå slo jeg vekk to livs her, og da er det to trappetrinn som mangler. Jaha. Så løvet etser bort en steintrapp. Er Ja. det riktig? Ja, det er et mektig tre, dette her. Det må man si. Det er litt imponerende, faktisk. Ja. Lære støtter stadig noe nytt når det gjelder Minecraft, altså. Ja. Gjelder å ikke stå i veien for det treet, med andre ord. Kan jo bli ganske brutalt. Ja. God, nå trodde jeg du datt ned. Ja, jeg trodde nesten det sjøl, men Spis meg et lite brød, jeg. Nei, har vi et fint lite vindu. Her kan vi se når sol... Nei. Du har jo satt vinduet i den retningen hvor det er absolutt ingenting, Eivind. Å ja. Ja. Det var dumt, det, kanskje. Ja, nei da, det går fint. Det er jo fascinerende nok bare glasset. Det er jo det eneste glasset i hele verden, så trenger du hjelp, eller skal jeg vet ikke hva jeg skal gjøre jeg nå, for jeg er liksom Ja, men det kan bare være med å bygge tak her. Jeg har noe bot nå, så jeg kan vel fullføre veggene og sånn. Ja, det er jo egentlig så å si ferdig. Men jeg tenkte å bygge opp treet liksom i gavlene, da. Og så ha tak helt, altså igjen ut til, tenker jeg, sånn. Jeg vet ikke om det ga mening for deg, men må komme deg opp på taket først, da. Hvordan skal jeg komme meg opp der? Å ja, jeg har visst blokker. Glem det. Sånn. Så bare bygger du tre her sånn. Å ja, du skal ha rundt der òg, ja. Det har vi ikke Ja. nok til. Da må vi vente til etter tre. Jeg har bare åtte wooden plank nå. Ja, det er, nei, nei, nei. Det er ikke der. Å nei. For der er det nemlig tak allerede. Men jeg tenkte på sidene. Å oh, ja, nå, ja, jeg ser hva du mener nå. Ja.
Så da blir det sånn. Korrekt. Ja, da var jeg tom for tre. Så da... Da er det bare å vente til det vokser opp en nytt tre, da. Men det kan jo... Det kan jo være med å bygge taket mens, men vi trenger faktisk litt mer brostein for å fullføre taket. Ok, da skal jeg, da skal jeg lage noe mer. Hvordan var det noe vi gjorde her? Du skal fjerne lavakilden før du setter på vannet. Skal vi se her. Det ligger fire stein i kista nå, hvis du trenger det. Ja. Oi. Hva er det som skjer? Ikke gå, bare ikke se. Ikke se. Ok, ja. Da ble det ikke noe mer brostein nå, ja. Nei. I og med at du har drept den siste lave kilden vår. Hva var det jeg sa, altså du ikke skulle gjøre, Bjørn? Ja, nei, men altså, jeg tok lavaen først. Ja. Men jeg tenkte ikke på at det er jo vann på siden der. Nei. Så jeg helte mer eller mindre ut obsidien. Ja. Ja, ja, ok. Nei, men da... Ops! Vi ser, hva er plan B da? Altså, vi kan hogge ut steinen her da, for å fullføre taket. Ja, altså... Vi bare tenker litt alternativt her. Jeg skal lage meg en pickaxe her nå. Der er faktisk litt stein der borte også jeg kan hente ut. Ja, Oh my god. Den Hva gjør du vel? Neida, ingenting. Den steinen her kan jeg vel fjerne. Sånn. Ja, det er bare å skjære vekk, det er alt som ikke... Nå har vi begynt å gå løs på øya vår. Ja. For å få tak i resources. Jep. Ja. No! Ok. Vi mistet to bøtter. Ok. Ti stein. Og en jern pickaxe. Ok. Ja, ja. Ok. Vi er i hvert fall omtrent da vi startet alt på å si. Ja. Au. Jeg begynte vel opp i luft da, tydeligvis. Ja, nei, men... Men du, når jeg ser på huset herfra, ja. Så ser taket ferdig ut av det. Det er ingen som ser det etter å mangle på andre siden også. Ok, kanskje ikke. Oh my god. Ja, altså, vi burde jo prøve å tette den taket, tenker jeg da. Men vi kan jo
gjøre det enklest mulig og bare bruke brostein. Ja, altså har du nok stein til bare tette igjen, liksom? Ikke nå, men vi trenger mer da. Hvis du tar den hakka her og hogger ut litt mer. Ja, men hvor i svarta så skal jeg finne den? Nei, altså det må jo bare gå løs på selve øya da, og ta alt som ikke er livsviktig da. Ja. Den kan jeg ta. Wow. Nei, det kan jeg ikke gjøre. Det kan jeg ikke gjøre. Shit! jeg ødelegger vannkilden vår, men det kan jeg ikke gjøre, for det er faktisk en del av oppdraget vårt, å ha en ja. Evig vannkilde. Det er det der, vet du. Så langt så har jeg hentet to stein. Ja, ok. Ikke verst. Nei, det... Fire. Skal vi se... Ja, man kan bare få de du har. Ja. Vi kommer ikke til å ha plass å kunne bevege oss på når vi er ferdige her. Nei. Ja, nå ser jeg at jeg holder på å stryke meg av sult her, men vi hadde vel kanskje litt brød. Ja, der ligger brød i kista. Ja, supert. Sånn. Nå har jeg hentet ut to stein til. Ja. Det er knapt, dette her. Ja, det er veldig knapt, men jeg tror det skal gå greit, faktisk. Da blir det litt sånn... Busemekk, som de sier i Grønnsdalen. Ok. Ja, det er når man bruker eksempelvis gaffateip til å gjøre alt mulig. Ja, for nå får jeg jo tettet taket da. Ja, men da er vi ferdige da. Så det er ikke det at det blir spesielt pent, men... Men det skal vel holde regnet ute, tror jeg. Fint hus dette her. Ja. Nede og henter senga. Riktig. Wow! Oi. Ja, der datt jeg ned. Hvor svant du nå? Ja. Men vi har jo klart oppdraget vårt, da. Tross alle feilskjær og... skal vi ta en liten oppsummering på det? Ja, altså, vi har vel, så langt så har vi vel ikke juksa eller noe sånt, har vi det? Vi har faktisk ikke juksa i det hele tatt. Nei. I stedet for å jukse når vi mistet ressurser, så startet vi på nytt. Ja, det synes jeg var lurt. Ja. Ja, brosteingenerator, check. Yes. Ja, det er litt kult hvis du sier check, Bjørn. Ja, ok. Ja. Utvid øya. Check. Ja. Lage soppfarm. Jep. Lage litt glass. Yes. Lage en bambusfarm. Det er kjekk. Ok, kaktusfarm. Det er jo kjekk. Vetefarm. Den er skikkelig kjekk. Den liker jeg. Ja. Og så har vi brød. Ja, det har vi også. Vi hadde, hvis ikke du har vært her. Neida, vi har en nå. Ja, det tok ikke alt, vet du. Nei. En seng. Det er kjekk. Ja, og så laget en skog. ja. Dette her skal liksom være en skog, da. det blir sikkert en skog hvis vi bare filmer en halvtime til. Ja. Det er jo kanskje ikke... underholdningsverdien i det er jo kanskje litt begrenset. Ja, jeg tror vi skal spare publikum for det. Ja. Så har vi bygget et hus. Check. Det ja. Ser ganske fint ut, faktisk. Ja, og så har vi da en foss. Jeg liksom ser det helt forferdelig ut. Og så en sjø.
En innsjø? Ja, det er verdens største innsjø. Nei, vet du, det en innsjø til her, skjønner du. Er det det? Ja, vi har... Hva er det størst? Nei, de er faktisk like store. Ja. Så er det bare å velge å brake. Ja, vi har to innsjøer. Og så er det da minst fem fakler. Det er det. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, uendelig vant kilde. Det har vi jo, Jack. Ja, og sist men ikke minst en smelter da, en... En furnace, ja. Ja, det er check. Ok. Så da har vi seira. Ja. Gratulerer, Eivind. Jo, takk til samme Bjørn. Jo. Nå synes jeg vi har vært flinke, altså. Ja, jeg fikk plutselig en sånn vonde følelse i magen her nå. Ok. Ja, for jeg gruer meg til å se hva Matt med roper sin i neste gang. Ja, det kan du si. Ja. Forhåpentligvis er det litt større øy, da. Den fabrikken er mindre, i hvert fall. Nei, mindre så kan vi vel bare glemme det, tror jeg. Ja. Så. Aldri sett noe mindre kart enn det her, så... Så... Jeg håper folk likte det. Ja. Så får vi ses igjen i neste sesong eller neste serie. Ja, neste episode av Eivind og Bjørn på oppdrag. Yes. Yep. Ta-ta. Ta-ta. Din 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 din.